Altså, jeg er jo litt opptatt av det at jeg synes synd på bakerne nå. For i gamle dager da jeg gikk i barnebursdag, da jeg var liten, så spiste alle barna alt. Nå har jeg lagt merke til at barna i dag, de tåler jo rett og slett ingenting. Jeg med sønnen min i barnebursdager, han er 5 år. Så jeg har oppdatert, det bor en baker i Østerraker til litt mer tidsriktig versjon. Det bor en baker i G-dur, kan du gjøre det? Sånn, så modellerer det litt under hvert, men sånn... Da må du gi meg beskjed om deg, da. Ja, ok. Det bor en baker i Østre Aker. Han baker kringler og julekaker. Men fra han startet i 79 har 100 000 fått allergi. En barnebursdag er ganske ille. Når mamma ringer for å bestille, har hun en liste med strenge krav på hva de ikke kan ha noe av. Og slike lister kan fort bli lange. Det er to laktoseintolerante, og de kan ikke ha melk og smør. Det må han unngå, hva enn han gjør. Og Hedda tåler visst ikke gluten, så alle kaker må bakes uten. Nei, vanlig mel er ikke aktuelt. Hun tåler kun økologisk spelt. Og mor til Oda får skikkelig noia hvis ikke melk byttes ut med soya. Og husk at egg er et stort problem, for lille Lukas får lett eksem. Han baker kaker med nye vrier og unngår all form for allergier. Og han er stolt og tilfreds med det, men plutselig får han en ny beskjed. Igjen har moren fått kalde føtter. Det er visst tre som kan dø av nøtter, så han må droppe sin store plan, for det er nøtter i marsipan. Han gir seg aldri, han står og svetter. Han baker dager, han baker netter. Han bruker all energi han har. Den siste kaken er nesten klar. Da ringer moren og sier forresten, vi har valgt sushi til bursdagsfesten. Vi fant ut at det var like greit, for kaker gjør deg jo bare feit. Det bor en baker i Østre Aker, men han har sluttet å bake kaker, for han ble offer for tidens krav. Nå går han på Østre Aker Nav. Det er veldig gøy.